Hei, hei. Da vi tilbake igjen. Rio Guanaco elva. Estancia La Sofia lodgen vi skal være på, og vi skal nå faktisk fiske etter King Salmon. Ja, du hørte riktig. King Salmon. Og her vekta på fisken alltid fra 10 kilo til 20, og kan bli over 30, kan faktisk bli opp mot 40 kilo. Så dette her sinnssyke saker. Så her skal vi på med sterke stenger, store fluer, og vi skal kjøre på. Dette blir action, så her bare bli med, og så får du se hvordan det går. Ja, her var det virkelig flott. Estancia La Sofia hadde en utrolig vakker beliggenhet. Vi nå i Sør-Patagonia, og her gleder vi oss utrolig til å fiske. Og det tok ikke lange tida før det var fullt av action. Tror du ikke jeg hadde på laks, Fytti helvete! Den tok, jeg løfta, og den dura av gårde, og så hoppa han. Og så gikk den ned, og så sto den og stanga, og så borte. Men fy fader, så spennende. Det helt sinnssykt. Og det helt fantastisk, fordi det står i elva her, du kan bade uten vadebukse, i shorts. Det 25 varmegrader, det helt nydelig. Nå koser jeg meg. Åh, det var kick, ass. Ja, det var surt å se den laksen slippe. Men det ga oss motivasjon. Og nå var det Katka sin tur til å kjøre laks. Great, Katka. Don't know how big it is, but I had a bite. And just a big bite, and then 3 casts later this happened, and I thought it's a rock. We thought about it's a rock, so I tried to pull that, and then suddenly it started moving. Fucking fish. He took right after I cast, like immediately. I don't know how big it is, I didn't see it, but they definitely take him today. No, you get one. Oh no, he's gone. Fuck. I don't know what happened. What's going on? Now we are in the same mood. Fuck, yeah. Like what happened? Like what happened? Like what happened? Just came off? He just came off. Just like what was wrong? Nothing. Just hook fine, everything fine, just came off. Like that, bang. Just came off. Frustrating, isn't it? It's fucking unlucky. Because there was no mistake, he just was on in the car and bang, off. Like that. Yeah. No, we have 3 of those. Fuck. My first one though. Yeah. You had 2. Lucky one. Maybe rest for 5 minutes and then go on. Go on. There's nothing else to do. Yeah, punta, whatever, puta. Puta! Now it's happening to Katka too. We don't know what we are doing wrong. This is the 3rd fish that we hook, we fight with it for several minutes, and then poof, let it go. Like what happened? Like what happened? Like what happened? Don't straight out the hook, we have a great pressure, everything is perfect, but... Like what happened? Like what happened? Like what happened? It's not our day. It's not our day. Well, we will try one more time. Just relax for 5 minutes and then we go on. Ja, like what happened. Nå var det skikkelig stang ut, og vi visste ikke hva som skjedde. Men en ting var sikkert, og det var at dette var en skikkelig pangstart. Det helt sinnssykt. Ja, det ikke rart at vi måtte ut og fiske når vi møter på sånne forhold. Og det som da, det at det kanskje går litt utover ryddigheten når man har det litt travelt. Well, I think Katka had a little bit rush. Yeah. What do you think? Yeah, but I can't show you. Yes, we have to show. No. Yeah. No, not like that. No. Look. It was because the guy just came that the fish are running, so I just had to, we just came to the lodge. So I had to just take all the stuff out. You see mess here. And I have tip-pad and flies all in my luggage, so I had to take it out. And these bags didn't, you can't find anything in it. Okay. Let me see. So all the world will see my mess in my room. Yeah.
You have to show me. I have HDD, I'm allowed. Yeah, that's okay. Look. You never seen this before. Holy shit, don't show my browser, some browser. I have never seen a room like that before. But I'm going to clean it up now. Yeah, and I like to say it's a controlled mess. It's a control mess. I found tipper, I found flies, lines, catch it here. Yeah, you were quite fast. In 5 minutes we were ready to go fishing. Exactly. And I was actually in a bed, sleeping with my earplugs when someone tuk-tuk, I thought it's you, there was a guy, fish running. So, you have perfect. to go. Yeah. Let's get ready for dinner and take it from there. I'm sure the bags. Close. Ja. Litt rot må man vel tåle når man pakker ut I all hast. Nå var det snart middag, og det gleder vi oss til. Estancia La Sofia en gård I Patagonia som ligger helt inntil Rio Guanaco. Her kan du virkelig slappe av, nyte livet og fokusere på det du skal, nemlig fiske. Det gode fasiliteter, god mat, god drikke og tipp-topp stemning på lodgen. Ny dag og nye muligheter. Og på starten av dagen I dag så måtte jeg rett og slett ta meg en tur ut på egen hånd. Jeg jo den typen som liker å eksperimentere selv og prøve å forstå elvene og se hvor fisken kan stå og alt som Så jeg tok meg en tur over brua og gikk litt oppover dalen. For en tur, hæ? Gå alene I slike omgivelser med det herlige dyrelivet, altså, det gir meg så mye energi. Det var ikke noe fisk på denne turen, men når jeg kom ned I kulpen utenfor lodgen, så tok jeg et par kast, og da ble det action. Det var vekslende vær, varmt og kaldt om hverandre. Plutselig var det mye vind, så var det lite vind, så var det kaldt, så var det varmt. Men dette skulle vi få til, fordi nå visste vi at alt kunne skje. No, it's wreck. Okay. Finally! It took just casting straight over 2 big men, then let it go a little bit and then fuck, no! And it was gone. And that's it. Holy! So unlucky. That's unlucky. How many? Huh? How many did you lose? I don't know. Too many. That's unlucky. Well, unlucky. It's a success to get it if it's sunny like that. Yeah. So let's keep trying. We keep trying. Ja, da har det skjedd da. Du ser jo når jeg står med capsen sånn, så betyr jo det at vi har hatt på laks. Vi har kjørt laks I 2-3 minutter, og så har den forsvunnet. Den tok rett på andre siden, prøvde å kaste ut langt jeg kunne, mende godt over og ligge langt over, for jeg vil fiske den sømmen på andre siden der. Den tok den, gitt.
Og så gjorde noen vanvittige utras, gikk nedover, og så var den oppe i overflata en tur etter 2-3 minutter, og splassa, og så var den av. Og du vet, først så du helt i shaken, ikke sant? Og supergira og fisker på videre, og ja, alt sånt der. Men nå så skuffelsen der, og så jævlig forbannet på meg selv, fordi og tankene begynner å gå, ikke sant? Hva kunne man gjort annerledes? Det noe man kunne gjort? Var det bare tilfeldig? Ja, alle de der fisketankene, eller de jaktinstinkt-tankene. Men det gode man må prøve å nullstille, tenke positivt. Vi har 2 dager igjen med fiske, og fisken bitevillig, så da det i hvert fall muligheter. Så vi får kjøre på litt til. Altså, jeg helt sikker på at det bare ikke var meningen at vi skulle få laks denne dagen. Vi prøvde alt, vi kjørte flere laks, de bare gikk av. Helt merkelig, men ja, sånn det jo iblant da. Og det jo det som gjør fiske spennende. Oppturer, nedturer, av og på bitvillig laks. Men en ting var sikkert, etter en hel dag med fiske, mange timer lagt ned, så var jeg ganske sikker på at vi skulle lykkes i løpet av uka. Vi hadde skikkelig trua på at dette skulle bli et magisk eventyr. Dette helt sinnssykt. Det smalt det på igjen. Helvete, altså. Dunk. Og så slapp venteguiden, og Kakka var på vei opp og løpe her, men ja. Det masse bevegelser her nå, så skal jeg fiske litt til. Nå hadde jeg virkelig trua. Jeg hadde akkurat tatt på en laks, og så aktivitet i poolen. Ja, altså, nå var jeg gira, rett og slett. Dette helt sinnssykt. Står her, fisker sånn som det her, striper fort som et helvete. Og den tar helvetes laksen. Så det først jeg satt meg fast. Løfter stanga, og helt sinnssyk feeling, altså. Mens Katka og Santi løper hit, så dette nå sykt irriterende. Som du ser da, så jeg ikke noe vanvittig god kaster, og blir pirket på det ene og det andre. Men jeg får da i kontakt med masse fisk, så det jo veldig gøy. Så jeg tror det mye viktigere å lese forholdene og lese elva. Og heller forstå begrensninger på kasteteknikken. Og heller fiske godt når man fisker. Og der har du meg. Fader, hvor vanskelig dette skulle være. Katka og Santi så laksen og estimerte den til rundt 20 kilo. Vi i kontakt med så mye fisk, og det gjør det så frustrerende. Men det var bare å stå i det, kaste og kaste. Den som gir seg, den en dritt. Vi satte kursen hjemover, og vi bestemte oss for å ta en kast i hjemkulpen. Og nå så skulle vi jogge dette få resultater også. Oh. Katka, it's on! Yeah.
It's a monster. Great feeling. Yeah, I just, oh fuck, little focus. I just don't want to lose it again. Look at this one. Oh fuck, it's shaking. That's shaking. Yeah. The monster, huh? Bigger than me though, but he's coming back to his road. That's where he took it, right in the current. Yeah. In the path there, yeah. Holy shit! Last cast of the day, huh? This is too big. It's too big, yeah. Fuck yeah. Bigger than me though. Yeah. At least same heavy. Oh, it's my back. It's not funny though. Yeah, I'm this is funny. broken. It's just like in the current Yeah. and He took in the current. yeah, While stripping or after mending or... after mending, just right after I cast to the, across the current, bang. Was it like the bottom again? No, No. that was a hit. No, it was a hit. This is a Oh, fighting. shit. Like, I don't know. Yeah. Look at this. It's like saltwater fish though. Yeah, See, no, oyster tip, bang, bang, bang. that's for sure. Come on. Fy satan, så deilig det der var. Det her unner jeg Katka helt sinnssykt. Magisk følelse å endelig lande en så stor laks. Congratulations. Thank you. Huge. Did you see how he got it in the Yeah, current? yeah. Fuck, I thought it's lost. So Shit. nice. Holy shit. Look at this. Fuck, I'm afraid now. How can I hold the tail, yeah? And ask me how I feel, I don't know. It's such... It's an animal. It's an experience. It's an animal. Yeah, These fish are crazy. these are crazy. So big. Fuck, Yeah. I feel pain in my legs, in my arms. You can't lift it alone. Fuck, no chance. Good Well done. Good netting. Thank Guys, you. just came all the way down to the rapids and Santi managed to net him. It was just like last second. Yeah. He was just going. Yeah. We lost him. Fucking crazy. Great work, guys. Thank you. Now it's your turn, Frister. Yeah, we will Tomorrow. push on. We will push on tomorrow. Yes, I think it's now it's time for dinner, isn't it? Yeah, Because I'm double- starving. I need a double dessert. Yeah, but I'm I deserve- so happy for you and Thank you. congratulations. Great! We Ah, did back to a lot quickly. det der er helt sinnssykt! Det er faen meg det råeste jeg har vært med på. Fytti helvete for en fisk! 20 kilo! Åh, for en fight det der blei. Men ja, helt sinnssykt. Helt sinnssykt. Vi kom for en sånn laks, og det fikk vi til, og det er helt sinnssykt kult. Jeg unner Katka det helt vanvittig. Åh, jeg blir helt skjelven jeg bare å se på det her. Tenk på hvordan det er når jeg får på en da. Herregud. Og nå hadde jeg fryktelig lyst på en laks. Katka var enda i drømmeland etter den gigantiske seieren i går kveld. Mett på biff var det også, så det ble meg og Fede ut tidlig om morgenen, og nå gikk vi all in. Ja, ny dag, nye muligheter, og i dag så føler jeg at vi har lykken med oss. Gode forhold, litt overskyet vær, deilig temperatur. Jeg tror dette er dagen. Tatt med den store hoven i dag, fordi i dag så smeller det. Og en time senere
så smalt det. Finally! Oh, fucking hell! Se på det her, da! Nei! Sykt! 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 One more time. Ja, one more time. Vi fant en ny spot. En liten lomme som jeg hadde lyst til å prøve. Fede tok frem godflua si, så nå var det håp. Endelig så var det min tur igjen. Vil du si det, Fede? Oh, it's a mad one. Oh, he's going crazy. And he... Oi, den lille dammen her. Den lille hjørnet her. Dette er fiskere. Dette er fiskere. Ai, caramba. What is this? A monster. A huge animal. Dette er det jeg kaller en gris, det. Skikkelig gris. I'm ready to net him. Yeah, you're ready? Yes. Yeah, let's do it. Thank you, Fede. Oh, so good. Chris. Oh, Really good. my man. Good Yeah. work. Yeah. Very good. Oh, look at this monster, Fede. Look at this monster. Yeah. Oh. Time. Yep. You get it? Yep. Wait. Look at this. Look at this monster, guys. Å, se på det her. Se på det monsteret. Herregud, jeg får helt skjermen. Se på det. Å, den er så tung. Å, fy søren. Hæ? Rundt 40 pund. Jeg får helt... Oh my god. I can't... Jeg kan ikke snakke nå. I can't speak. I'm so shaken. Oh, incredible. Thank you, Fede. Thank you for the perfect guiding. Thank you so much. Oh. Okay, I'm starting to feel the water, starting to push, yeah. Look at this one. Whoa, it's such a kick, such a kick. High five, and oh. Unbelievable. Insane. Excellent. Insane. Good job. Ah, thank you. Perfect. Perfect. Ok, folkens. Herregud. Da har jeg fått roa meg litt ned. Åh. Se, dette var jo flua da. Herregud. Den rosa saken her er jo helt amazing. Pink. That's the color. That's the color. Ah,
Perfect fly. Perfect fly. Great. Altså, hva skal jeg si? Pipestemme og bildene fortaler for seg selv. Helt magisk. For et kick. For noen krefter. Ja, det er helt sinnssykt. Nå trengte jeg rett og slett å lande litt. Det var godt å sette seg inn i bilen, kjøre ned igjen til campen, bare leve litt i nuet, litt i øyeblikket rett og slett. Det er helt herlig. Ordentlig magisk. Wading with shorts. Crazy. In Patagonia. Time for a beer. Time for a beer. That's for sure. Yeah. Doing emails and drinking a beer. Yeah. Just Good too time. hot. Sunny is not good for salmon fishing. Thank you. No. Cheers. Cheers. Congrats on your salmon. Yeah, thank you. We have to wait like until, I don't know, 7 Yeah, I think so. and fish the last hour or 2. That's Yeah. the only chance we have. Yeah. Get the sun a little bit down Yeah, and the temperature a little bit down and the only chance, yeah. then we do it. Mm. Sounds good. And then we have asado. The Mm. sheep is already in the fire. Wow. Did you see it? Yeah, it was Nice. incredible. Mm-hmm. And the smell and Oh, everything. good Oh, dinner. It was like a typical gauchos dinner. For Okay. sure. Mm. I got water in my mouth. Oh. Yeah. Spit already. Yeah. Yeah. Dette fiskeeventyret kan minne mye om laksefiske hjemme i Norge. Man må kunne lese elvene, lese sømkantene, strømlinjene, prøve å forstå hvor fisken står, ha riktig synkegrad på linene, fiske med riktig fluer, svinge flua med riktig hastighet. Og så må man ha litt tålmodighet og la kulpen hvile til tider. Og da er det fint å lugne ned, utforske og ta livet med ro. We're back now, it is our time. Step inside, oh we isolate a little from the world outside. It goes on, oh, it goes on, ways that you get to me. Grow strong. It goes on, oh, it goes on. Ways that you're new to me. Grow strong. Some days we can stop the dark from rising. Guess we're